velkommen hit til forestilling. Før vi begynner, så har jeg en viktig oppgave til alle dere barn som er her. Ser dere de firkantene dere sitter inne i? Pass på at de voksne holder seg innenfor de firkantene hele tiden, under hele forestillingen. Dere som sitter for dere selv, må passe på dere selv. Vi skal være sammen her i dag i cirka litt over en halvtime. Og vi skal besøke den her. Her står det Drømmenes bok. Og jeg har hørt at den er magisk. Jeg lurer på, er det noen som har en drøm de har lyst til å dele? En drøm de har hatt en gang? Nei. En gang så drømte jeg at det var en helt gjeng med dinosaurer som kom og sprang etter meg og skulle spise meg opp. Det synes jeg var en litt skummel drøm. Og drømmer, det gjør vi jo som regel når vi sover. Ser dere noen her som sover? Er det noen her som sover? Der er de som sover! Dette, det er Maja. Og den boka der, Drømmenes bok, inni der er drømmene til Maja. Og som jeg sa i sted, jeg har hørt at denne boka her er magisk. Og her er det jo masse ting som stikker ut. Vi har godteri, og et palmeblad, en flaggermus, en gullspiker og skye. Jeg er litt nysgjerrig på den skya, så jeg tror vi besøker den drømmen først. Oi, se her! Her er det jo både et slott og en himmel. Dette blir spennende. Thank you.
Åh, så dere fuglene? Åh, det flaug, åh, det flaug. Åh, jeg har lyst til å besøke en drøm til. Jeg tror jeg har lyst til å besøke palmebladet. Lurer på hva som skjuler seg her. Oi, oi, oi! Se her! En jungel! Med masse spennende dyr. Elefant og giraff og apekatt.
mye artig som skjedde. Så dere apekatten? Skikkelig, skikkelig rampete apekatt. Og han stakk av. Ende. Den apekatten tror jeg kanskje vi må holde et lite øye med. Oi. Jeg lurer på hva Maja drømmer nå. Og jeg tenker, dere skal få lov til å være med og bestemme. For vi har ikke besøkt godteri, og vi har ikke besøkt gullspiker eller flaggemus. Så rekk opp handa, de som har lyst til å besøke flaggermusdrømmen. Og en der. Men ikke så mange flere. Hvem har lyst til å besøke gullspikerdrømmen? En der borte. Ser jeg flere? Nei. Ok. Godteridrømmen. Hvem har lyst til å besøke den? Å, det var mange. Da blir det godteridrømmen. Pass på at jeg åpner riktig side. Se her. Oi, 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 oi. Det her. Ho, ho, ho. Masse deilig godteri. Nam, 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 nam. La, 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 la,
Berg-og-Dalbane som gikk kjempefort. Oi, oi, oi. Da skal vi besøke neste drøm. Da rekk opp handa de som har lyst til å besøke flaggermusedrømmen. Og det var ganske mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg tror det var nesten alle, faktisk. Men vi må spørre. Er det noen som har lyst til å rekke opp handa av deg som har lyst til å se guldspiken? Det var virkelig flaggermusdrømmen som fikk flest stemme der, ja. Ho-ho. Oi. Oho. Den her tror jeg nesten kan bli litt skummel. Oi, oi, oi. Syns dere den var skummel? Ah, kanskje ikke så skummel. Men jeg tenker, jeg kunne ikke vært så mye skumlere
Da hadde vi kanskje fått mareritt. Men det betyr at vi bare har én drøm igjen, og det er gullspiken. Så får vi se hva som skjuler seg her, i den drømmesiden. Dette tror jeg blir en bra en. Se! Oi, oi, oi! Det er draga! Det er draga! På et slott! Åh, nå er jeg spent. Thank you.
Hei, Drage! Snille Drage! Har du vondt? Og se der! Det er en spiker som stikker ut av foten hans. Skal vi hjelpe han? Syns dere vi skal hjelpe han? Ja, ah, OK. Men nå trenger jeg litt hjelp, for jeg kan liksom telle. Kan du telle sakte til tre? OK. OK, vi er klar. Vær så god. Nei, det gikk ikke. Jeg trenger at alle sammen er med og teller sakte til tre. Er dere klare? OK, vær så god. Dere kunne hjelpe Drag, være med å hjelpe Dragen. Men det var siste drøm. For nå har vi besøkt Gullspikeren. Vi har besøkt skya. Vi har sett flaggermus. Vi har vært i jungelen. Og vi har vært i godteri. Det betyr at Maja snart kommer til å våkne. Hun må legge henne tilbake i senga. Underveis. Tusen takk for oss.